Legger aldri taktikk, jeg bare kjører bra. Det gjelder å ikke være noen sinke på sitt eget utrykningslag. Derfor ble det kjempet som det sto om livet på Gardermoens motorcrossbane. Det var dritkult. Det var full fart og god stemning. Men for noen er det kanskje like greit å holde seg til håndball. Jeg trakk en stasjonsvogn. Selv om jeg er tobarnsfar, så blir det litt for tregt på rallybanen også. Du skylder på bilen? Selvfølgelig, det er bare bilen sin feil. Det var best å komme inn en outsider. Han hadde smugtrent meg.